Oyalım! Adrian DC, ja. Det driter vi. Nei, du kan ikke, miste pistolene. Du mister nesten alltid pistolene din. Det er Santorini... Altså, det er sånn vi alltid gjør det. Tim, gå og satt deg da. Du mister pistolene hver gang Santorini. Ok, ja, fast. Jeg tror han trymmer sånn 30 minutter oppnå til pistolene. Han er nesten andre der. Ah, jeg skal bare fikse den. Jeg skal bare dit. Jeg skal død, og så mister han alltid pistolene. Hvis vi skal gjøre noe, rush B med Bison eller noe, så drep den. Til for ikke bare kommitte deg selv til ingen. Nei. Connector are clear. Hæ? Hva skjedde nå? Hæ? Du var heidelig, du bare ventet med å smoke min. Wow. Wow. Og det fikk du på film. Jeg bare skjøt, jeg ble så stresset, jeg bare løp, og så skjøt jeg. Du skulle bare rushe til mannet. Be underground, kom med Martin, let's fucking go. I'm gonna throw flashbang. Fy faen, jeg bommet med sangen etterpå. Faen, jeg bommet. Jeg har ikke mer ammo, Han var akkurat. Drift stod i veien på meg hele tiden. Dere er tre stykker. Jeg kommer bare og dreier. Jeg kjøpte ikke på han. Nice behold, guys. What the fuck? Hello guys! Subscribe to my YouTube channel! Trim, put this in your video, man! I am more subscriber than you, faggot. You are so on fire. Jeg vet. Hæ? Hva gjør det med nå? Bomba er connector. Er det en som er uge her? Og en top mid. Hva er den som er uge? Han har sikkert baila for lenge siden. Smart, liksom. Du hører! Er du død? Ja, jeg død. Det var Nikon satt meg ut. Jeg hørte ikke noen grunn av Nikon, ikke sant? Du har fått sekt. Høyre! 96, da! Hva er det du kjellet? I'm sorry. He is too OP. Martin tok en DJ. Hit han. Det er 7, ja. Hva er det? Kjøsteren blir kicka, egentlig. Hæ? Hva er det gøy hvis du blir kicka? Har du en langt opp, eller? Ja. Oi. Hører jeg long? Long, long, long. Åh, det var gjennom veggen. Nei! Oh, vi! Oh, vi! Loli er vært opp nå. Er det DMG? Trim under scoreboard. Ey. Easy rank up game. Altså, jeg har spilt så jævlig bra så lenge. Aldri rank up, så jeg tappet 2 games på rad. Og så rank up nå. What the fuck? Du spiller så dårlig. Åh, men... Det var lem. Kimboi. Jeg tror han bot var... Lem? Han var lem. Han som er botten på denne, han var sikkert... Du har ikke fortjent hvert lemme, tenkte jeg bare at du ble ikke sikkert. Jeg er i hvert fall verdig, da. Det er jo ikke du, da. Middle of the scoreboard, faggot. What the fuck? Jeg er verdig, jeg vet.
middle of the scoreboard fair. Hva Olav da, som hadde 60? Bare, Olav er verdig, han bare, han er litt søvnig. Han er ikke vant til å rappe seg sent. Hva mener du, var du søvnig? Ja, jeg har swag, ass. Olav er hip, du er ikke hip. Vil du suge Martin? Jeg holdt på å si Martin, for jeg er vant til å si Martin. det var det som kom naturlig, liksom. Kom naturlig, ja. Fuck you, man. I love you, Martin. Du er bro 100, man.